Jon Erik, Stig og Lage, her vi, og vi samlet rundt The Magic Box. Ta oss gjennom dette her, Jon Erik, forklare hva dette for noe. Det her en synt som spesiallaget for trommelyder, med fire kanaler, som du plugger inn her. Vi plugger det til fire el-trommer. Du har en tone på hver kanal, har du et trommelyd som består av tone, noise og klikk. Der stiller du volym på gjennom å velge deg på den øverste linja, under mixer. Her tone på 10, noise på 9, klikk på 9. Hvis vi for enkelt skrur av både noise og klikk, så kan vi redigere tonen her. Jeg spiller på den. Så kan jeg velge andre lydbølger. Det høres veldig like ut, men det fordi alle parametre står på det samme nå. Så hvis du velger en lydbølge C2, så er det et filter på den lydbølgen. Når det helt åpent, hører du all tonen vi slipper gjennom. Når det helt lukket, og du skrur av sweep på den samme, så vil det bare helt lukket, så kan du gradvis åpne. I bunn og grunn er det en veldig kompleks lydbølge du redigerer der. Og når du setter på sweep på den, så vil du få en gradvis kurve som lukkes det litt etter litt. Hvis du heller nede den, så kan du redigere det parametret som står til venstre, hvor lang den sweepen skal være. Det står i rødt her, time. Mm. Så all informasjonen står egentlig på modulen? Det står på hver enkelt knapp. Decay er decay på hele tonen. Pitch, tone høyde for hele tonen. Den går veldig ekstremt langt opp, og veldig ekstremt langt ned. Bend gir oss en slags, rett og slett, gradvis bend på tonen, som vi kan velge hvor lang den skal være igjen, altså med å holde inne knappen og redigere den. Så en veldig kort bend, og en veldig mye bend. Det er en veldig ekstrem effekt. Vi kan fremdeles ha lang decay på den tonen, som vil ringe på samme tone etterpå. Kjeft. Så kan vi velge pitch, sånn den er ganske hørbar. Vi kan velge at den skal sweepe på samme måten, kort tid, med en veldig stor mengde sweep. Det er et filter-sweep, altså det er filteret på selve tonen. Filteret er veldig lukket, og det er et parameter som er skjult på min versjon, fordi det her er ikke det ferdige displayet. Hvor du får punch gjennom å holde det ned og velge her. Det gjør at starten av tonen er mer kraft. Ja. Hvis du skrur ned den, så er det litt mer elegant, litt mer forsiktig attack. Den displayen, hva kommer til endringen på displayen? Det kommer mest sannsynlig til å stå i rødt punch under filter her. Å, sånn ja. Så hvis det er noen som har en annen versjon av det her, så står det sannsynligvis det allerede. Men det er ikke mange versjoner av det her ute for tiden? Nei, det vil jo ikke være mange versjoner overhovedet, men det er ikke mange bokser tilgjengelig enda, nei. Så det her er en av få vi kan leke med akkurat nå. Vi er liksom på pre-launch. Ja. Smake på vinen som skal komme på markedet om 3 måneder. Ja. Da kan man gjøre det samme med noise. Kan ta masse sweep i kort tid. Det redigeres på akkurat samme måte, bortsett fra at da er det på øverste linje. Det er der det står noise. Så må vi åpne filteret litt. Skru opp volym på den. Skru opp decay på den. Og så har du en farge på noisen som gjør at du kan ha den veldig mørk. Det er på minus 10. Eller veldig lys, det er på pluss 10. Ja. Veldig lys. Veldig mørk. Uansett, decay like langs omtrent liksom, som tonen. Du dobbeltklikker, så skifter du linjen og redigerer tonen her. Eller du dobbeltklikker, så går det opp igjen her. Du kan få veldig ekstreme effekter. Spesielt fordi det er så lang decay, og her kan du også ta et veldig resonant filter. Det er det type betyr. Veldig tynne resonansfilter, veldig digitale effekter, eller veldig breie sweeps. Som er mer.
bred pensel. Noise og klikk er akkurat like dynamiske som tone. Altså alle delene av instrumentet kan du spille veldig forsiktig. Noe mer resonansefilter er bra for hi-hat-lyder for eksempel. Her kan vi lage en hi-hat-lyd så enkelt som at vi bare skrur den kort. Den knappen der gjør forresten det samme som trommene. Litt lettere å høre, bare. Den er ikke dynamisk. Nei, men jeg tror du kan velge her hvor kraftig den skal spille. Men når du snakker om inputene og dynamisk og sånne ting, du snakket litt om det på paddene. Hvordan dere har tenkt det? Ja, altså det er hva som helst går an å plugge inn her. Det er MIDI inn på baksida, og MIDI ut for å sende MIDI fra det du spiller. Så du kan spille inn ting direkte inn i en audio sequencer, og få den til å spille om igjen, om igjen, om igjen. Ja, det er en veldig fin måte å lage musikk med det her. Også, men den har tilpasset ulike typer padder. Og så velger du trig type der, så vidt jeg har skjønt. Kan du velge hvilken pad du eier tilfeldigvis. Hvis du eier en Yamaha-pad, så har du en modell for å motta signal som er best tilpasset Yamaha-pads. En som bedre tilpasser Roland-pads, eller akustiske triggers. Og det går an å plugge inn hva som helst der, til og med mikrofoner, eller lydsignal. Altså så lenge du sender lyd til den, så har man prøvd med veldig mange forskjellige ting. Og så lenge det mottar lyd på kanalene, så vil den altså spille av syntlydene dine. Så kan du for eksempel, hvis du har et akustisk trommesett, og vil ha en effekt på skarptrommet, for eksempel på en låt da, så kan du bare... Da kan du velge om du vil ha en piezo-mikrofon, eller en trigger, eller en annen kontaktmikrofon. Eller om du rett og slett vil ta skarptrom-mikrofonen, og bare plugge den innom her. Har et y-led, rett og slett. Ja. Som bare... Og det er selvfølgelig en stor fare for overhøring da, på grunn av vibrasjonene. Men det er lett å gjøre noe med sensitiviteten her. Input sensitivity. Alle disse her parametrene som står på undersiden, derfor er det vi holder nede shift. Naturligvis er det viktig å lese manualen for å få med seg alt det her da. Hvordan man redigerer. Men jeg kan garantere at man vender seg fort til det. Altså, jeg har spilt på mange synter og trommemaskiner, og det her er det letteste av alt det redigert, liksom. Det gjør jeg en knapp, så alt skjer ved at du velger parametret her. Og imponerer det såpass dynamisk instrument, så vil det... Det vil jo følge sikkert den akustiske tromma, da, hvis du går ned i... Ja, det er faktisk fordi lydsignalen blir svakere og sterkere. Og det er jo bra med den boksen her, da. Ja, det er veldig... unikt for L-tromme sammenlignet med om det var en trommemaskin at du kan selv spille dynamisk fordi den har trigger inputs her, det er ikke kun MIDI inn på den. Og den produserer ikke selv kun sequencer-tromme eller liksom pads eller liknande, så du kan spilles akkurat så dynamisk som en trommeslager er liksom. Så finner du selv ut hvor hen du har lyst til å sette sensitiviteten. Hvis du spiller sterkere, så er det lurt å skrive ned for å få full rekkevidden av instrumentet. Hvis du spiller svakere, så kan det være lurt å ha den høyt. Altså, jeg kan bare demonstrere veldig, veldig kjapt hvor utrolig sensitiv den er da. Her er et veldig bra instrument å gjøre det med. Hvis du tar input sensitivity ganske høyt på den her. Og så tar jeg bort stikken og spiller på med hendene. Den tek imot liksom den minste berøring. Roland tek spesielt imot akkurat der da, på midten. Men det er jo en fordel for oss. Og da, er det forskjell på den Yamaha-paden da, og Roland-paden her? Det er forskjell på Roland og Alton da. Fordi akkurat denne modellen av Roland-pads er det mest sensitive. Ja, okay.
Og det er jo, for Klavier sin del er jo det skamløs markedsføring for Roland. Men det får man bare tåle. Men det finnes flere varianter av akkurat denne padden, så alle som har et gammelt Roland-sett stående hjemme har jo mange slike. Og hot tips. Det er jo et hot tips, men selvfølgelig, det er mange pads som også fungerer veldig, veldig bra, og så lenge man spiller, kan du se på den ved siden av om du skrur opp sensitiviteten, det er jo Yamaha. Jeg merker med fingertuppene at det ikke er det samme, men det er bra nært, altså.